Vi er veldig bekymret for den inkluderingsutfordringen som vi ser. Vi har 75 000 unge under 30 år som hverken er i jobb eller i utdanning. Vi har høy arbeidsledighet, og vi har en innvandring- og flyktningssituasjon som også skal ha innpass i arbeidslivet. Og diskusjonen her gikk jo på om hele jobben skal gjøres av arbeidsgiverne, og det mener vi jo ikke. Vi mener at det må være et utvidet trepartssamarbeid her, men regjeringen må mer inn med midler, for de må slutte å gi skattelette til dem som mest fra før, og bruke penger på akkurat den utfordringen. Vi har, for det trenger vi, for de skal sikre oss i fremtiden. Det her er jo en samfunnsoppgave, og vi er gode på trepartssamarbeid i Norge, og vi har mye bra læring i arbeidslivet, som også er basert på at man har et godt samarbeid på den enkelte bedrift mellom ansatte, tillitsvalgte og ledelse, og at også regjeringen da tilbyr gode løsninger gjennom lønnstilskudd, gjennom andre tilskudd man kan få som kompetansepluss, at man kan drive med opplæring og kompetanseutvikling i bedrift, det er utrolig viktig. Norge er faktisk dårligast i klassen når det gjelder å verdsette læring og kompetanse man tilegner seg utenfor det formelle utdanningssystemet. Der mangler vi et system i Norge, og det er det mange som pusher på, ikke bare arbeidstakersiden, men også arbeidsgiversiden ønsker å ha et system for verdsetting av kompetanse man tilegner seg i arbeidslivet. Vi hørte her en representant fra hotellnæringen som etterlyser arbeidskraft. Det virker jo litt annerledes enn det vi hører fra blant annet fagbevegelsen. Ja, vi kan si det sånn at vi har jo også spilt inn en del ting her nå i forhold til den flyktningssituasjonen vi har, og at vi har bedt om et hurtigspor, at det blir en godkjenning av den kompetansen som de som kommer dit kommer med. Da. Men der er regjeringen veldig trege. Altså, de har sagt at de skal være med på det, men det tar så lang tid. Vi ønsker å få en kartlegging av kompetansen de kommer med så fort som mulig, avdekke hvilke mangler man eventuelt har, og kunne sette i gang tiltak veldig kjapt, for man har ikke noe godt av å sitte lenge og vente på mottak, blant annet. Og det samme gjelder også disse her som har falt ut, som ikke har fått fullført videregående opplæring, for eksempel. Da må regjeringen lette litt på regelverket og bruke vanlig utdanning som arbeidsmarkedstiltak. Det må kunne være mulig å få dagpenger samtidig som man fullfører utdannelsen sin, fordi at man kommer inn i en sånn vond sirkel. Hvis man da skal miste dagpengene, så har man kanskje ikke anledning til å ta den utdanningen man mangler.